La oss se på de skyene der, da. Tror du det blir uvær? Ja, de skyene der tror jeg ikke er så farlige. Men hva skulle vi gjøre hvis det virkelig ble ordentlig uvær, og vi ikke kunne finne veien hjem igjen? Hva vil dere gjøre da? Grave oss ned vel. Ja, det er riktig. Det er jo sagt at det er hus i hver en snøskavl i fjellet. Så da kan vi grave snøhuler der. Når vi har funnet en snøskavl, så forsøker vi da å grave oss inn i denne skavlen. Og da tenker vi oss snøskavlen her. Slik. Det første vi gjør, det er å undersøke om snøskavlen er dyp nok til å få en ordentlig snøhule. Og det gjør vi ved å snu en skistav og kjøre den for full kraft inn i skavlen, så vi ser at den er dyp nok. Så begynner vi høyt opp i skavlen, skjærer ut. Her er liksom en trekant som vi da kan stå på mens vi graver. Og så begynner vi da med inngangen, og den skal være så trang som mulig. Vi går litt oppover, og gulvet, det lager vi flatt bortover slik. Her lager vi en benk til å nærmest sitte på. Så graver vi ut alt det her inne her. Grunnen til at vi skal ha inngangen lavere enn gulvet i hula, det er at her vil det bli ei, dere vet at kald luft, den er tyngre enn varm luft, slik at den kalde lufta, den vil synke ned her. Og likens, den benken her, når vi er kommet inn i hula og har ordnet oss der, så kan vi sitte på den benken, og her vil vi igjen få nærmest en kald luftsgrop. Se der borte, der tror jeg at det skulle være en bra skavl. Ja, her har vi skavlen da, og det første vi gjør, det er jo å undersøke om skavlen er dyp nok til at vi kan grave i snøhule der, og det gjør vi med å ta skistaven slik, og så kjøre den inni. Hvis vi nå har med oss ei snøsag og en snøspade, så er det jo i grunnen enkelt å grave i snøhule. Med denne kan vi skjære ut blokker, og med denne her kan vi skuffe ut. Men hvis vi ikke har det, og det er jo de færreste som går med det på en tur, da kan vi ikke gi opp. Vi må bruke det vi har. For eksempel, en slik reserveskitupp, den er ålreit å grave med. Og lokk av et kokekar kan vi bruke. Om ikke annet, så får vi ta brekket av skia og bruke den å grave med. Hovedsaken er at vi kommer inn i snøskavlen. Ja, denne ser jo fin ut. Vi får krabbe inn og prøve den. Denne snøhula som vi sitter i nå, det er jo en mønstersnøhule. En slik hule ville dere aldri klare å lage i et virkelig tilfelle. Men det gjør i grunnen ingenting det. For hovedsaken er at vi nå kommer oss inn i en snøskavl, får gravd et hull, så vidt at vi kan klare oss der inne. Tenk dere nå at utenfor her nå, så raser det full storm, men her inne kjenner jeg vindstille. Og det kan være en 25-30 kuldegrader, men inne i en snøhule blir det sjeldne aldri mer enn 4 kuldegrader. Og det er stor forskjell. Ja, det kan til og med bli varmegrader i snøhule når vi har sittet her en stund, så blir det varmegrader. Ikke slik at det begynner å dryppe av taket her. Men de lager så gjerne et tynt isbelegg på innsida her, og det gjør at hula blir helt tett. Og det kan være farlig, for vi må jo ha luft.
Og derfor har vi ordnet denne her fine lufteventilen som vi har her nå. Vi har stukket en skistav tvers gjennom taket, og når vi ikke kjenner at det begynner å bli dårlig luft, eller vi kan titte på lysene når de begynner å ville slokne, for da er det mangel på surstoff, da tar vi et tak i denne staven, og så gjør vi slik. I en slik snøhule. Der må dere forsøke å holde mot oppe, sette hverandre i humør, finn på et eller annet, fortell historier, ta av på beina og åpne skolisser, for eksempel. Ta av støvlen, massere tærne, ta på støvlen igjen, snør igjen skolissene. Kan drive hele natta og snøre skolisser, det kan være redningen for vedkommende. Utanfor så raser nå full storm. Og vi sitter her inne. Og etter hvert så legger seg tøyke over hula. Så de kan jo ikke se at vi bor her nede, de som kommer og leiter etter oss. Derfor så skal vi merke av på utsiden av hula, der skal vi sette en skistav og henge et eller annet på. Nå har jo vi gravd snøhula. Og nå overnatter vi. Vi sitter på ski. Vi har tatt på oss alt det tøyet vi har. Vi har stukket beina i en ryggsekk. Alt det her er viktig. Men det viktigste er at vi holder humøret og mot oppe. Nå har vi jo lært en del om dette med fjell og hva vi skal passe på. Og jeg skjønner at det er noen bestemte grunnregler vi må huske på før vi drar på en fjelltur. Hva kunne du tenke deg som en viktig regel som vi måtte passe på før vi drar på turen? Ja, måtte si fra hvor en drar. Ja, hvorfor skal han si fra hvor en går da? Ja, hvis vi blir borte så kan, da vet vi ikke hvor vi skal lete etter oss. Aha, det er riktig. Og har du noen gode regler da? At du skal ta med seg det utstyr han trenger på fjellet. Ja, ta med seg godt utstyr. Nå tenkte hun på det her at det var ingen som kunne komme tilbake og melde ifra om noe hendte. Hva må vi huske på da? Vi må ha med noen så vi kan være sammen når vi går på tur. Ja, du skal aldri gå alene i fjellet. For hvis noe skjer, så kan ingen hjelpe deg. Og det er ingen til å gå tilbake til folk med beskjed om noe som har hendt. Andre ting som vi må passe på da. Vi har jo snakket om at været kan være lunefullt. Hva vi må passe på da? Vi må vite værmeldingen før vi går. Vi må alltid høre værmelding, ja, før vi drar på tur inn i fjellet. Og det er også lurt å snakke med folk som bor på stedet. Slik at de kan fortelle oss hvor det kan for eksempel være rasfare. Og de kjenner fjellet i det området mye bedre enn oss, så det er lurt å snakke med dem. Og så drar vi ut på tur. Hva skal vi huske på da? Når vi drar på turen. Kan du tenke deg noe da? At hvis vi ser at det blir uvær, så skal vi passe på å gå tilbake i tide, så vi ikke får uværet over oss. Ja, det er viktig. Du skal ikke være flau for å snu. Når du ser at det begynner å trekke opp til uvær, da snur du i god tid. Og turene, kan turene, for eksempel, la oss nå si at du er i dårlig form. Hvordan må du ordne dine turer da? Ja, da kan du ikke legge ut på en langtur. Da må du først ta korte turer til å begynne med, slik at kreftene kommer etter hvert. Når vi går på tur inn i fjellet, da må vi huske på at vi går vekk fra sivilisasjonen og alle de hjelpemidler vi har der, og vi er overlatt til oss selv. Vi må ruste oss for å møte fjellet. Vi må ha respekt for det.